har glemt en ting i dag, og det er Kontur Forlag. Vi hadde mye å tenke på, men stor shoutout til Kontur Forlag, det hiphop-relaterte forlaget basert i Oslo med hella fete titler rundt det. Skulle hatt en bok å vise fram her, men regardless, what up Kontur? Er det en nettside, eller? Konturforlag.no. Konturforlag.no. Check them out! Med det sagt, på min venstre hånd, Skis TV veteran deluxe. Mange solide kamper bak seg. Lag enormt med lyd for André Jensen! Ja, jeg vil si tusen takk til den personen som har involvert meg i freestyle og battle-miljø siden 2008. Nils med skills! Jeg er flaut med blås på kamera. Hørtes ut som jeg hadde bedt om det. Siste battle. Er dere klare, eller? Ja! André Jensen. Jeg må jo få lov å si hvem som står på min høyre side også, da. Drapsmann fra Østfold! Han jeg endelig husker navnet på! Brim! Ja, det skal sies at Drift har et crazy run bak seg i Skistri. Det er veldig mange som husker navnet hans nå. Det er André Jensen som begynner. Vi er good to go. Du åpner hver battle med å vise hvor lang pikk du har. Jeg slår deg under beltet. Dette er slaget på testiklestad. Diarré er eneste gangen du dropper ill shit. Yeah. Tiss og bash bars is something you gotta deal with. Jeg gjør dama klam i hakket når jeg skal pula. Du gjør dama klam i hakket. Armhula. Mordet er feministen, bitcha er likestilt. For hun liker alle stillinger, fitta er fritt vilt. Hun har purt eller skis ifra wrist til nils. I miljøet blir hun bare kalt milf med skills. Jeg har ikke choking eller no shows, du går nok på tap igjen. Jeg er umenneskelig med dette. No homo sapiens. Shout-out til Carl Allan. Du er baker som et etternavn. Har aldri vært på ferie og ser rar ut på en restaurant. Jeg hakker unna 30, men er allerede veteran. Har zombie-sikker swag, og jeg kan ikke si S engang. Og du sa til Karsten, hip-hop er jobben min. Hva spesifikt innenfor hip-hop er det som er jobben din? Har du reparert døra i studio til Oral-B? Har du preparert gulvet i stua til Ståle Stil? Har du frankert posten til han som jobber som lærer for venninna til lillesøstra til en kompis av Tommy T? Ikke skryt av at du lever av å rappe og skrive. Hvorfor disser du Pats for at han kaster bort livet? Han jobber heltid på Tacky og mekker bra magasiner. Du står i kassa på Elkjøp og selger vaskemaskiner. Erik står der og selger i en grå hettegenser. Han tar jobben seriøst, gir deg råd om modeller. Skal du ha kvalitetsmaskin, så er det Bosch som gjelder. Du er malplassert som skranglebein på Norske Talenter. Hip-hop er jobben min. Så det Elkjøp-greiene er en hobby da, eller? Bar etter bar, jeg er en ravende alkis. Du har bare corny linjer. Du er en tribal tattis. Claimer hiphop er jobben din, du er faen meg lattis. Du er en utdatert østfolding. Pablo Pakis. Kjære til Pablo. Din tur. André Jarnvig Jensen der, altså.
Din jævla idiot. Før vi starter det her sånn ordentlig, så er jeg bare keen på at publikum skal få vite noe. Han dro en gimmick-move. Ringte meg når det her ble avtalt med masse info som jeg ikke fikk lov å si til noen. Men det var basically en gullgruve, så jeg kunne ikke la være. Vet dere hva som rimer på munnkur? Smutthull! Men jeg vet ikke helt hvor jeg er hypp å starte med en. Så jeg vet ikke med deg, skal vi bare begynne med voldtekt, og så ser vi hvor det tar oss hen. Ja, vi går for det. Det å finne en anmeldelse i posten for André nå, det har blitt en vane. Han trekker ikke en mine lenger og havner i bunken med alt det andre. Men han synes at telefonregningen var litt høy, så den blir prioritert. Men brevet der han har anmeldt, bare legger han sammen med reklame. Han er totalt forberedt på det som kommer. Så han ser heller med på reklame og tenker at, ja, nå tar meg bra pris på en 50-tommer. Han synes at fitte skal tas med makt, men han er ikke så jævla kresen på det. Så hva synes du for eksempel om hun, André? Hun får jo ikke gjort noe motstand. Praktisk talt ber jo om det. Er du litt ekstra heldig du nå, vet du, så er du venn med dobbelt. Kan du høre mor fra deg? Er du venn med dobbelt? Nei. Ok da. Sorry, André, hun er ikke det, mens han nesten holder. Da får du ødelagt livet hennes og hans litt til samtidig, vet du. Høres ikke det nydelig ut? For det har jeg forresten ment å si til deg, måten du bare kaster ut vennskap for å få en bra battle på. Sympatisk type, du. Time. Årets battler, ja da! Du sitter vel på tronen, men tiden er overmoden for å vippe av stolen. Skis trenger førstehjelp. Det er situasjonen. Jeg har hørt at du er dreven på munn-til-pikk-metoden. Du har skikkelakke flow, burde sikkert legge opp. Jeg er en katolsk prest. Denne kidden her er fucked. Du er ikke rådrift, jeg driver rovdrift på drift. Målbinder alle, dette kongeriket er nå mitt. Og hold deg til battling. Ikke gi han mikrofon. Fordi da whiner han og snapper han mer enn en smarttelefon. Du lager pinlig emo-rap, men du har ingenting å si. Du høres ut som evig poesi i 99. Jeg liker særlig låta di Utdanning i utlandet, hvor du sutrer over at venner dine tar utdanning i utlandet. Ordrett sitat, refrenget går sånn her. Jeg ser det på Twitter. Jeg ser det på Facebook. De tar ut... Jeg ser det på Twitter. Jeg ser det på Facebook. De tar utdanning i utlandet. Og jeg sitter igjen her. Hele verden har glemt meg. Det er ingen som har glemt deg hvis det er til noe trøst. For å glemme noe så må man jo ha merket det først. Til og med mora di merket deg ikke da du ble født. Du bare sklei ut av fitta hennes og landet i en grøft. Du har ikke hatt det noe tøft. Jeg bare taper skal støkk. Og ikke klag over jobben din, gå på nav eller fløtt. Og du kan dra voldtekst, jokes, ja, men alle vet jeg ikke har gjort noe. Slow it down! Mungo! Fordi 5% har selvmord. Hver tredje person får kreft. Hver tiende jente har blitt utsatt for voldtekt. Vennene mine tar utdanning. Groballer og hold kjeft. Jeg bømper ikke demon din, Erik. Jeg har av stolthet. Du er en bøttbløgg. Støkk i en verden av dritt. Du rapper Østen, men ingen der vet om det er drift. Du kan brøle meg i øret, men det er ikke musikk. I Østfold er drift bare en sladdeteknikk. Du er skjelven på hendene. Har verdens fjerneste blikk.
seriøs drift? Er du heroinist? Ikke le av dette her, det er bare jævlig og trist. Det er en sykdom, Erik. Du er jo ikke frisk. Jeg er ikke kristen lenger, men er rimelig bibelgeek. Skulle tro jeg gikk på vannet sånn jeg flyter i timesvis. Skulle tro at jeg var Gud sånn jeg drikker i litevis. Og lager vin til vann når jeg pisser på livet ditt. Din tur. André Jarnvig Jensen der, altså. Han tar seg ikke selv særlig seriøst, men på en annen side så fikk jeg helt jævlig lettis når du sa «Jeg har pult flere damer enn Bru har kjent!» og så på det som en bragd i livet. Jeg mener at han har sikkert puttet ned det der på CV-en sin og gått på jobbintervju som «Hei, jeg er André, jeg har mastergrad, jeg ser på meg selv som punktlig, jeg er utadvent». Ja, nei, men det høres helt suverent ut, André. Er det noe mer vi føyer til? Jeg har pult flere damer enn Bru har kjent. Ja, det står jo forresten oppført her, det når jeg ser etter, så da sier vi takk for det, og så ringer vi hvis du skulle bli aktuell. Pult flere damer enn Bru har kjent, det kan helt sikkert stemme det. På en annen side så tror jeg at han har pult flere enn du har pult, han bare rakk aldri å bli kjent med det. Bare akkurat aldri å bli kjent med det. Han er ikke som deg, vet du, André. Han tar for seg, han. Du kan ha sex med dame, vet du, uten å kjenne dem på et dypere plan. Du lå jo en hel natt naken med dama til dobbelt. Du har bare pratet med henne. Altså, hvem faen gjør det? Hun fikk høre om livshistorien hans. Hans tanker om tro fra 12 til 2:15. Hvordan han var kristen, så ikke kristen og kristen igjen. Hun fikk knapt inn et ord. Så var det hvordan han var ateist etter konfirmasjon. Så agnostiker og ateist igjen. Hun tittet på klokka og mysa var 4:50. Hun var hypp på lem. Prøvde til og med å hinte til henne ved å ta han André på kuken. Han feide henne bort og ba du. Tror du at det finnes noe mer der ute? Ja, Justin Kruger og David Dunning gjorde viktig forskning på 90-tallet. Det er ikke sånn du får fitte, André. Du lå en hel natt naken og pratet med dama til dobbelt, du. Klokka 6 hadde hun sovnet, men ble vekt igjen, og du, øy du. Sover du? Hun snudde seg rundt igjen og bare tittet på en jævlig oppgitt. Jeg føler det er noe her, på en måte du kjenner meg da. Hun bare, no shit. Men du, André, nå tror jeg nesten at jeg må gå snart. Og da kom den André som vi kjenner til, vet du. Fitte med rå makt, der ble hun voldtatt. Man kan si det sånn at derfra ut gikk det såpass slag i slag at du trengte en hel natt på Volvat. Time. Jeg har bare vært kristen en gang, så det der er ikke meg. Pat's one rebuttal. Påstanden de har ytret er feil. Og vær så snill. Hold meg utenfor bars versus jokes-debatten. Jeg vil heller ha en halv kilo brennesle opp i rassen. Hvis vi prater mer om jokes versus bars, så hopper jeg fra toppetasjen. Så du skriver bars, du. Husk at det klarer jo også Karsten. Unnskyld meg, men. Fuck Karsten! Neste gang han står på scenen med valkene sine og rapper, skal jeg dytte den over kanten så halve publikum dæver. Og spør meg om hvorfor så får du et klart svar. Jeg har hevnet norsk rap. Halla, Wakbar!
Karsten er bare en fasade, jeg putter den i kategorien til Lars. Du hallucinerer som faen om du tror at den kvalifiserer som bars. De beste de mestrer jo begge på likt, kjeften din drift, lær deg litt. Så du skriver jokes, du? Husk at det klarer jo også Maverick! Du har aldri battlet tunga intakt eller Nils. Du har ikke gått mot noen med bars som egentlig kan eller vil. Vel, jeg vil som et villsvin og kan som en filmpris. Men pass, du har ingen plass her, jeg er intim. Skulle tro jeg yppa med snuten sånn som jeg spytter på blå. Du er ikke råd til å flyte, du er et flyttebyrå. Og jeg har byttet etasje, du har noen trapper å gå. Jeg er i huset, la meg vise deg hvor skapet skal stå. Og det teiteste jeg vet er når du battler folk, og de sutrer over at du ikke rapper nok. Jeg er glad for at du ikke rapper, for når du gjør det så er det i denne stilen her, og da kan du mye heller la være. Spar meg! Og du er ikke i stand til å spytte et sammenhengende vers, det er bare prating og hakking og masse unødvendige pauser. Med stemmebruken til en jævla sportskommentator, Erik, du er ikke on fire, du bare putter litt i peisen. Skal han rappe sånn her i fire bars eller la være, det er pest eller kolera, lua eller sveisen. Det jeg egentlig sier er at du er en pedo, fordi du prøver deg på fire og nailer aldri over 16. Jeg var med å starte dette før en dritt kom ut på nett. Jeg bitcher ikke, choker aldri, møter uansett. Hvis du har kjøpt billett, så bør du huske det som fett. Da er jeg grundig med en tekst og viser publikum respekt. Jeg skriver ikke kvelden før og suger og blir drept. Unntatt en gang, kanskje. Unnskyld, adept. Jeg har ikke tenkt å gi meg selv om gutta gjør et trett. Så rest in peace, skis, og vi ses i Bump Heads. Takk for meg. André Jarnvig. Jarnvig, Jarnvig, Jarnvig. Vet dere hva jeg tenker når jeg tenker Jarnvig? Dama som ga han liv. Og da tenker jeg pappvin. Jeg tenker erfaring. Da tenker jeg fartstid. Da tenker jeg Karin. Du vet, jeg går all in. Jeg fant henne på Facebook kjapt, André. Siste status hun hadde var i kveld er det fyr i stampen. Og plass til flere. Prikk, prikk, prikk. Anyone? Anyone? Og du kjenner av meg. Jeg tar deg imot livet med åpne armer. Jeg hev meg på telefon. Så hei, Erik. Jeg hørte du hadde fyrt opp en stamp, jeg. Er det bare å komme? Skal sies at det ble litt om og men der da, før jeg kjøpte meg en tom-tom og la gårde. I det jeg kom fram, så hadde hun besøk av en tom-tom, Kai og Roger. Men jeg er en ledertype, så jeg satt meg ned. Tok en annen grads forbrenning på pungen som en mann, og jeg satt meg ned litt for kjapt og sa at så, da tar jeg over. Begynte å dirigere litt, sa da kommer hun Karin hit. Du litt til høyre, la han sitte der. Jeg går ikke ut av døra uten speedo lenger, André. Det kaller jeg stampsikker swag. Samtidig så er ikke jeg den mest aktive der. Jeg er der på fredag, lørdag og søndag ettermiddag, for på formiddagen så er det en dåp som skal foregå. Da kommer den gamle pastoren til André Johannes, og dere skal se som de holder på. Beviser bare at en stamp, det kan brukes til så mangt, altså. Det er litt spesielt å se på søndagen. Så er det Johannes døperen. Kvelden før der var det Johannes døperen. Pleier å vare sånn cirka en halvtime. Da sitter vi fire mann i en bod med morgenkåper og venter. Alle klar for å Karin og bare opprettholder en benne. Med øra til døra og venter på at presten mener på amen. Da er det som regel han Tom som er oppe først og bare, ja, da var det vårt, gutta. Amen. Vet du forresten hvem andre som satt med vann opp til halsen i den stampen tok Karin? Ravi. Fy
Fy faen, jeg visste ikke at dem var sammen. André, når du drar hjem i jula og ser en liten drutete dressjakke henge pent i gangen. Den følelsen. Time.